egentlig andre instrument, senior. Ja, dette her altså en lag som ble stiftet i fjor. Dette altså deltakere som spiller på egentlig andre instrument da, enn det de gjør nå. Og det en blanding av, ja, det ulike konstellasjoner fra hver gang vi startet, altså første gang vi tok på landskapet, og har nå deltatt nå altså fra for 34. gang. Begynner å bli drevet her, men altså det stadig nye deltakere med da. Noen litt ferske, Oda må tilbake her og øve litt på andre vekkes da, så det jo relativt ferske på noen av dem. Det Øyvind Sandum, som egentlig leder, men de har egentlig plattstruktur. De skal spille som lydprøver, Ori Kori. Og som slott nummer 1, Anders Flaten, det altså Pols fra Røros-traktene. Så skal de spille Ringlesen, Reimender, og de oppfordrer alle til livestreaming. Vær så god!